Blir tap i dag, hvordan vil du oppsummere kampen? Kjedelig med tap. Vi har perioder der vi er bra, og de har perioder de også, men det er kjedelig å få null utbetalt på hjemmebane. Dere har jo, kampen snur jo frem og tilbake, og på 3-3 så blir det jo en utvisning. Hvordan er det å være ute på det når sånt skjer? Nei, det jeg bor med å se det røde kort igjen. Jeg er usikker på om Bjørsvold vet at han kommer der. Men ja, det er kjedelig å få gå ned i 10 mann, og det er tøft å skape noe med 10 mann. Spesielt når de står så høyt. Men ja, vi må bare glemme den kampen og gjøre oss klar til neste. Så er det en som snakkes i sosiale medier og i mediene generelt, at det virker nesten opplest og vedtatt at du skal videre og ut av landet igjen. Kan du si noe om det? Nei, det er absolutt ingenting avklart på den fronten. Jeg har kontrakt ut året. Så er det to vinduer i fotball, som mye som kan skje, men jeg har aldri sagt eller gitt uttrykk for at jeg har bestemt meg for noe som helst. Så det er en mulighet for at du blir værende? Ja, selvfølgelig. Jeg har fått mer smak, men jeg må jo være ute på banen. Skjønner. Da vil jeg bare takke for at du tok deg tid, Birkjørn Bjarnason, og så lykke til med å komme dere etter denne smellen. Takk.